Du vet at smartklokka di kan måle pulsen din, men har du tenkt over hvordan den gjør det? For det nemlig ikke sånn at den føler pulsen din gjennom huden. Den ser pulsen din. Dette grønne lyset en metode som kalles fotopletysmografi, forkortet PPG. Det omtrent som et vanlig pulsoksimeter. Hundrevis av ganger i sekundet så flasher den dette grønne lyset når du trener for å måle pulsen din. For det nemlig sånn at ved et pulsslag så øker blodvolumet, og dette kan klokka måle ved hjelp av fotodioder. Så den rett og slett registrerer denne endringen i blodvolum. Men hva da med dette røde lyset? Fordi noen ganger så har du har kanskje merket det, noen ganger er det rødt lys. Det jo den samme metoden. Grønt lys absorberes godt av blod, mens rødt lys det reflekteres av blodet. Så på samme måte kan den også da måle denne endringen i lysrefleksjon i stedet for absorpsjon. Men nå vet du i hvert fall det, at det klokka de gjør når den måler pulsen din, eller hjerterytmen din, det ikke å kjenne det gjennom huden, det å se det.